Jeg kommer fra Ja Takk. Jeg sjef for ingeniørene i noen av fabrikkene på Østlandet. Der jeg også har ansvaret for produktutvikling. Vi har bedrifter over hele Norge, kanskje i nord, men vi har også en bedrift i Kvænangen, som ikke er så langt herfra. Vi har også salgskontor i Bergen. Høyre, eller så kan jeg prøve å snakke litt høyre. Ja, det skal jeg gjøre. Vi leverer konstruksjoner til hele byggebransjen. Vi er store på enebolig, blokker, forskalinger, til vei. Og tradisjonelt så er Ja-Tak en takstolfabrikk som har bygget seg opp alt av bærende trekonstruksjoner. Vi gjorde en satsing på landbruk for en 5 år siden, da vi begynte å levere mer til bonden enn det vi har gjort tidligere. Et produkt som vi har er rammekonstruksjonene. Det er veldig likt stålrammehaller, men vi har byttet ut stål med tre. Vi ser her en sånn laserpeker her. Her, ja. Fordelen med tre har dere sikkert hørt om. Det er jo kondensproblematikk som forsvinner. Treverk trives i sure miljøer. Det er også en lettere konstruksjon enn i hvert fall betong, så du sparer mye på fundamentering. Den er fleksibel, enkel å endre, og enkel å feste og bygge med. Rammekonstruksjonen på stål og tre, den har jo horisontal utsklidning og krever innfesting mot betongen. På en stålkonstruksjon så krever det mye av de som driver med fundamentering. Man må støpe inn bolter, og det skal treffe noen hull, og det bruker sjelden til å gå bra. I hvert fall de tilbakemeldingene jeg har fått. Mens på en trekonstruksjon så er det mer fleksibelt. Du kan støpe inn beslaget i ettertid, eller ikke støpe det i ettertid, men sveise det på i ettertid, og bolte i ettertid. Så de som setter opp de rammefjøsa av tre, de bruker mye, mye mindre tid enn på betong eller stål. Det er også konkurransedyktig på pris på de konstruksjonene. Her ser dere et rammefjøs. Spikerplaten er galvanisert, standard spikerplate. Har du gått med lufting, så er det ikke noe problem med et surt miljø. Mens når man er veldig nære dyra, så bruker vi syrefaste plater. Her er et rammefjøs. Jeg rakk ikke å dra inn og ta bilder av det, men jeg syntes det var så fint. Det var ikke det største, men det ser jo veldig morsomt ut. Halvrammefjøs kaller vi dette. Det er også et åpent fjøs, åpent i front. Det krever en annen type fundamentering. Der har vi en stivt rammebein i bakkant, som tar opp vindkrefter. Så fundamenteringen i fronten av det bygget her tar kun vertikale laster, det er noen søylepunkter. Mens i bakkant så må man ta alle vindlaster som trykker på bygget. Men da leverer vi takstoler i bunt med et stivt rammebein som spikres på. I front så må det forankres mot løft. Fordelen med vår produksjon det er jo at vi har CNC-sager. Og en produksjon som lager spikerplatekonstruksjoner. Vi bruker CNC-sagene aktivt. Sånn som til åser så freser vi spor. Alt er frest i hverandre. Alle bindingsverk, vegger, alt er frest og tappet, så det blir Lego for voksne. Mer tradisjonelle fjøs leverer vi. Her er en liten problemstilling med brann, men det er fordi det ikke er himmelen enda.
Det her det 1800 kvadrat kufjøs, så det veldig stort. Mens jeg tok med det for å vise litt av mulighetene vi har med spikerplattekonstruksjoner. Her har vi laget, det bygget går jo veldig langt ut til begge sider. Her har vi laget gangbroer og et kontor i enden av bygget. Så vi kan gå rett ut fra kontoret og inspisere skyene. Da. Det også en annen type, mer tradisjonell bygging. Med vindavstillingsrammer i vegg og i tak. Luftehatter satt på takstolen. Og så har vi alle de vognskjula, allbruksbygga. De ser jo veldig forskjellige ut. Jeg tok med det for å vise litt mulighetene med et fagverk av tre. Her oppe så har de 8 meter spennvidde på loftrommet sitt. På hvert fall på Østlandet så skal alle bønder som bygger en sånn type bygg, de skal ha festlokale. Det er viktig. Det har jeg lært meg. Det er det første du må selge inn, det er festlokale. Så rimelig konstruksjon. Veldig billig, mye billigere enn en limtrekonstruksjon. Men det ser pent ut og er veldig praktisk. Enkelt å bygge. Bare legges på hverandre. Alt er bygget som et byggesett. Og så har vi elementfjøs. Da har vi til nå tradisjonelle elementer, og vi har stor fleksibilitet i produksjon, så vi kan levere med stålplater utvendig, tre liker vi jo mer da, eller andre typer plater, stenige plater er det noen som ønsker. Her er elementkonsept vi har. Det vil komme på nettsiden etter hvert, der bonden selv, eller mange av dere, kan gå inn og sette sammen deres eget bygg. 2 minutter igjen, ja. Ja, da skal jeg forte meg litt. Ja. Så har vi spesialtilpasset bygg. Nå er det kanskje ikke korntørker det som det selles mest av her, men det er bare for å vise hvor fleksible vi er. Vi lager konsepter til alt mulig. Her har vi korntørkeanlegg, der man bruker trekonstruksjonene våre. Derfor vi selger mer landbruk nå, etter vi gjorde en satsing, det at vi tar mer ansvar enn hva andre takstolbedrifter gjør. Vi vindberegner alle byggene våre, og vi har et billig vindavstillingssystem. Vi bruker stive rammer i vegg, noen steder i vegg eller mellom rammene, det dere ser her, og fagverket i taket. Vi tar ansvar for brann. Vi bunter takstoler, da får de brannkrav, eller de kan ta det brannkrav. Og 15 minutter er det vanlig i landbruksbygg, men også 30 leverer vi blant. Og innfesting. Vi prøver ikke å overlate noe til bonden, sånn at han sitter igjennom og går til en rådgivende ingeniør og betaler 1300 kroner timen for å få de til å beregne beslag. Så tar vi det ansvaret, det er med i leveransen vår. Gratis bruker jeg å si. Ja, innfestingsdetaljer. Det var det. Jeg prøvde å lage kortest mulig. Men vi har, for å få sagt det, så er vi veldig fleksible. Vi har konsepter. Det kommer nå solcelleelementer, jobber vi med. Åselementer har vi. Og fethuden konsept, mindre standardbygg, kommer også. Men det vi gjør først og fremst, det er å hjelpe bonden. Vi skal ikke dytte på dere noe dere ikke vil ha, og dere må ikke kjøpe mer tre enn nødvendig. Vi selger tre der det er praktisk gjennomførbart og rimeligst.